much to ask. When all I know is, all I know is, I love my gang. Wherever I go, my homies come too. I love my squad. We up in this thing, love what that shit do. I love my squad. Hallo alle sammen, i dag så jeg her med si navnet våre nå, ikke sant? Ja. Tina Mondelia, Emma Bråten, Rebecca Andrine og Bea. Yeah! Som dere sikkert allerede har forstått på titlen, så er dette her en skam-inspirert Halloween-video. Ja, jeg tenker det er gøy å kle seg ut som skamfolka på Halloween hvis du har en vennegjeng og bare kjører på. Så da er vi alle i forskjellige rollene. Sana, Nora, Eva, Vilde og Chris. Gjerne gi videoen en tommel opp, og ikke glem å sjekke videoen til de andre, og abonner på kanalen deres. Gi tommel opp, og bare spread love for Halloween, you know. Da kan vi rett og slett bare jump into the video. Nei, vet du hva, det der med klippet, det ble ikke meg det hele tatt. Det var jævlig unnaturlig. La oss gå inn i videoen! Nei, du kan ikke smakke mens du forsvinner, da. Yeah. Vi skal inn i videoen, og så knipser alle samtidig, og da er vi borte. Nå skal vi stråle denne kollagen. Eva inspirert spikker. Jeg greier ikke å snakke akkurat nå. Ikke noe sånn super fancy. Eva har ikke noe sånn liksom wow, remarkable sminke. Hun har veldig lett sminke. Egentlig så er dette nesten hverdagssminken min. Så rett etter sminke så viser jeg en liten outfit-del. Og wow, hun litt fester seg i alt. Struggle is real. Så det første jeg gjør er bare å ta på noen concealer. Bare, you know, cover those red spots and lovely pimples. Så tar jeg noen pudder, den er fra Urban Decay, den er veldig lett, og jeg liker den veldig godt. Og herregud, jeg er skikkelig stygg på voiceovers, så I'm sorry guys, it's just not me. Så bare tar jeg på noen bronzer i skinnet, og ja, der fikk jeg en slags liten bæsjeflekkaktig stygg greie. Så tar jeg bare vippetang og tar mascara. Yeah, wow, very, ja, du, dere ser hva jeg gjør liksom, men ja. Og som vanlig får jeg mascara på øyelukkene. Ja. Liten lifehack, bare ta litt spytt på en Q-tips, det høres dritekkelt ut, og så bare bruker du det til å ta bort mascara. Så lager jeg en øyenbryn, og jeg lager de litt tynnere enn mine vanligvis her, og prøver å gjøre de litt rotete, for det er det Eva har. Og til slutt tar jeg på en veldig lys leppestift,